nå får den. Jeg synes dette litt tøft. Her driver vi sveisebåten og deler av et pokverk. Her driver vi og reparerer baklemmen på en henger. Der kommer det en kunde med slangebrudd på lastebilen sin. Vi trenger folk, ja. Det er jævlig bra pågang. Vi har bra med flinke folk i dag. Og vi skal ha flere nå. Så vi skal få utvide liksom, perspektivet på hva vi driver med. Og utvide horisonten litt og være mer. Nå blir det sølete på benene dine. Femiladen. Vi trenger verktøymaker, vi trenger industrimekaniker, vi trenger sveiser. Og det er, her driver vi med alt, liksom. Det er ikke noe... Det er variert. Nei, folk kan gjerne sende inn en videosnutt av seg selv, der de prater litt kjapt om det seg selv. Eventuelt en CV. Gjerne bare send på mail at meg med en liten videosnutt, der du prater litt om hva du har drevet med en form for en CV. Bare video, gjør det enkelt, liksom. Fortell litt hva du driver med og hva du har gjort før. Vi er ikke helt seriøse alle, liksom. Det er, men vi er seriøse da vi må. Jeg håper jeg skal få med noe hjelp på... Ikke faen meg snappe deg. Jeg må jo ha need for speed, vet du. Du må bare... Sånn, så er vi på jobben. Det passer meg helt utmerket. Da må vi ha Scania med 500 hester, og vet Scania begynner med Y8-er på 500 hester. Send søknad til tord.telmek.no. Kanskje du er en telmekker? Du, jeg liker ikke å se meg selv gå på TV-en. Har du nødt til å filme meg når jeg går hele tiden? Faen, ass. Jeg liker egentlig ikke å se meg selv i det hele tatt, men... Skal jeg faen meg offre alt for at jeg har firma her, og det er et enkelt å fortsette med.